De ukrainske styrkene opplever fremgang på bakken i Ukraina, ifølge britisk etterretning. De har også vunnet fram i områder som har vært okkupert av Russland siden 2014. Hovedlærer i etterretning Tom Røseth tror også situasjonen i Russland vil gi utslag for det som skjer på fronten. Ja, på bakken også er det fremgang, møysommelig fremgang på ukrainsk side. Og de har fremgang rundt Bakhmut, de har fremgang i Donetsk, ved Donetsk by, og de har fremgang også i Zaporizjzja og også fått et lite brohode over Dnipro-elven i Kherson. Så her er det til dels positive nyheter. Så er det dette med å bryte gjennom flere forsvarslinjer som russerne har etablert. Der er det fortsatt noe igjen, og det kommer til å koste på ukrainsk side. Men jeg tror at ukrainerne nå klarer å identifisere svakheter som gir de muligheter, og det vil tiden vise. Og så er det konsekvenser, som du spør om, fra tingenes tilstand i Moskva og Wagner-helgen. Altså, dette kommer jo til å øke motivasjonen på ukrainsk side, og så kommer det til tilsvarende være frustrerende for russerne å se at ting skjer bak ryggen på de hjemme i og mot Moskva, så det er økt uro. Altså, men vi skal ikke overdrive det, ustabiliteten i Russland. Det kommer til nok å være inntil videre ganske stabilt. Men at Putins fundament har slått sprekker, ja, og det merkes hjemme og i Ukraina.